vi bor, til vår fine plass på jord. Kamerat, fyll det her! Ja! Vet at dere kom på Skånsens skyld, men det finnes mer i vår idé. Som hva? Gatas kommandant, fru Washington, så elegant. Og lillebrors oppfinningsprosjekt, respekter om han gir dere fotonek. Så sant! Switchen som kom hit sist, viser ansvar, er full av gnist. Vær som henne, så er vi der. Vis respekt, det gjør vi her. Vis respekt! Rydd etter deg! Vis respekt! Vær snill og grei! Vis respekt! Jeg spiller sjakk! Vis respekt! Ingen fototak! Ja! Yeah!